Jeg er med Tromsdalen sin trener. Det er nettopp spilt kamp mot Åsane. Hva synes du om kampen? Nei, vi er skuffet. Vi hadde vært litt bedre i noen faser, så hadde vi hatt veldig gode sjanser til å vinne. Men vi gjør det vanskelig for oss selv. Vi spiller i trange rom når de ønsker det, og i stedet for å fortsette å bygge på den enkle passningen. Så nei, skuffende at vi ikke tar de mulighetene som kommer, for det var store muligheter. Hvordan har de trent inn mot denne kampen? Har det vært noen spesielle endringer og sånt, eller har det vært jevnt og trøkk på feltet? Nei, vi ønsker å prøve å få kampen inn i vårt spor og prøve å få styre kampen. Men jeg synes vi skulle stått over dem enda mer og fått flere gjenvinninger høyt i banen. Og selvfølgelig så er det surt med de dødballmålene. Vi vet at de kan være sterke der, men vi forsvarer oss ikke godt nok der heller. Så det blir litt for dårlig totalsummen dessverre. Det var Grunnes, takk skal du ha for god tur hjem igjen. Tusen takk for det.